tett i tett med folk langs hele hovedgaten. Men Sakkeus fant på noe lurt. Han løp en snarvei ut av byen, slik at han kunne sitte i skyggen under det store morbærtreet utenfor byporten. Der er det sikkert ingen som har tenkt på det, tenkte han. Men utenfor byporten var det tett i tett med folk på begge sider av veien. Sakkeus forsøkte å trenge seg fram i skyggen under morbærtreet, men der satt den blinde Bartimeus. Bartimeus var en gutt på 10 år, og han var født blind. Han pleide å sitte ved byporten for å be folk om mat eller penger når de gikk inn eller ut av byen. Sakkeus ga jo aldri noe til noen. Han pleide bare å liste seg forbi, så Bartimeus ikke skulle høre at han var der. Men Bartimeus hørte ham alltid. «Hjelp meg! Vær så snill!» pleide Bartimeus å si. «Ha barmhjertighet med meg!» Hører du at inni ordet barmhjertighet er ordet hjerte? Det var det Bartimeus mente. «Se meg med hjertet ditt!» Men Sakkeus ville ikke. Bartimeus kunne ikke se med øynene, og Sakkeus kunne ikke se med hjertet. Plutselig fikk Sakkeus en idé. Han klatret opp i det store morbærtreet, slik at han fikk den beste utsikten av alle i hele Jeriko. Sakkeus satte seg på en av de store greinene. Jesus kom gående nedover veien nå, sammen med de 12 vennene sine, og bak ham kom det masse folk, men aller først kom det 2 barn. Det var Johanna og Ariel. Johanna, altså datteren, hun som har vært død, og Ariel er gutten med epilepsi som nå er frisk. De som er nå heltene våre. Sakkeus så at Jesus stoppet opp ved mange mennesker han passerte. Noen smilte han litt til, noen visket han til, og noen la han hendene sine på. Sånn er det, tenkte Sakkeus. Han kommer til å gå rett forbi morbærtreet mitt, for jeg er liten, og ingen ser meg noen gang. Jesus var så nær treet at Bartimeus kunne høre skrittene hans der han satt under morbærtreet. Da begynte Bartimeus å rope. Med den tynne guttestemmen sin ropte han høyere enn alle andre. «Jesus! Jesus! Ha barmhjertighet med meg!» Jesus stoppet opp foran ham, rett under greinen der Sakkeus satt. «Hva vil du at jeg skal gjøre for deg?» sa han. «Kjære Jesus! La meg få synet mitt», svarte Bartimeus. «Din tro har frelst deg. Bli seende», sa Jesus. Så snudde han hodet og så rett opp på Sakkeus. Sakkeus skvatt sånn at han nesten falt ned. Men det var det bare Jesus som la merke til, for alle andre stirret jo fortsatt på Bartimeus. Den blinde Bartimeus var ikke lenger blind. Og det første han så da han åpnet øynene sine, var Johanna. Johanna og Ariel sto rett foran ham for å se om han ville bli frisk. «Virker det?» sa Johanna. Og så Bartimeus rett inn i øynene. Du må huske på at Bartimeus aldri hadde sett et eneste menneske i hele sitt liv. «Er du en engel?» spurte Bartimeus forsiktig. Johanna smilte, men Ariel lo høyt. «Nei, Johanna er vel ikke noe engel. Johanna er jo Johanna.» «Jeg må hjem», sa Bartimeus. «Jeg må jo se hvordan mamma og pappa ser ut.» «Vil dere bli med?» spurte han, og det ville Johanna og Ariel gjerne. Alle i Jeriko så etter de 3 som løp. De hadde hørt at Jesus kunne gjøre folk friske, men veldig få hadde sett det selv. Nå stirret de etter Bartimeus som om de ikke riktig trodde på det de selv så. Men det var 2 som ikke så etter barna som løp. Det var Jesus og Sakkeus. De 2 så på hverandre. Da sa Jesus noe rart. «Menneskesønnen er kommet for å lete etter dem som har gått seg bort.» Og Sakkeus, «I dag er jeg kommet til deg. Jeg vil bo hos deg i natt.» Det var mange i Jeriko som ikke likte at Jesus sov hos Sakkeus den natten. Alle mente jo at Sakkeus var grisk, gjerrig, og at han ikke hadde noe hjerte for andre. Men morgenen etter måtte de ombestemme seg. Jesus og disiplene hadde forlatt Jeriko tidlig. Da de hadde gått, gjorde Sakkeus, lille mus Sakkeus, noe som ingen forsto noe av. Han ga bort halvparten av det han eide til de fattige. Og det var ikke lite, for Sakkeus var som sagt veldig rik.
Du har kanskje hørt at, at vi av og til kaller noen for et stort menneske. Ja, det betyr jo ikke det samme som et høyt menneske. Når vi sier et stort menneske, så mener vi et menneske som er helt spesielt, som er snill eller god, kanskje. Slik ble Sakkeus. Etter hvert var det ingen som husket at han en gang i tiden var blitt kalt Lillemus Sakkeus. I stedet sa folk til hverandre, «Se, der går Sakkeus. Tenk, han ga bort halvparten av det han eide til de fattige. Om bare alle rike kunne være som han. Sakkeus, sa de. Sakkeus er et stort menneske.» Ok, er vi i gang? Her kan du se et fint bilde på veggen. Oi, det var en. Ja. Tida går. Ja. Men jeg har merket at jo lenger tida går, så jo mer lønner det seg å sende ungdomsbilder når du skal ut og jobbe. Ja. Vi kommer til Abrahams barn, men jeg tenkte vi skulle begynne med å snakke om denne fascinasjonen du har for bibeltekster. Hvor var det begynte? Var det fortellingene du hørte fra farmor? På en måte var det jo det. I hvert fall fascinasjonen for store fortellinger. Farmor fortalte jo mange forskjellige typer. Hun hadde jo selvfølgelig de islandske ettersagene med seg. Og det er liksom noen sånne store ting i menneskeheten, hvor bibeltekster er en av dem. Og så ble det jo en særinteresse for akkurat de typen fortellingene senere i livet, da. Ja. Og så valgte du Markus evangeliet. Hva er historien bak deg og Markus? Ja, altså, det er egentlig litt tilfeldig. Det er jo sånn at livet, det hiver oss jo litt andre veier enn man har tenkt. Hvis noen skulle si meg for 30 år siden at jeg i dag skulle sitte her og snakke med biskopen om arbeidet mitt med bibeltekster, så ville det jo vært helt veldig, veldig utenkelig for meg. Men sånn er det nå. Det begynte egentlig med samarbeidet mellom Kjetil Bang Hansen, som mange av dere godt vet hvem er. Kjetil og jeg jobber sammen, tett sammen, og kanskje har vi den type mester-elev-forhold, kanskje den aller beste måten å lære på. Så vi hadde gjort mange store oppsetninger sammen, og på et eller annet punkt så kom vi til det hvor vi satt, som du og jeg sitter nå, og tenkte, hvor går vi videre nå? Hva kan vi gjøre nå? Og er det alltid det mest radikale å gjøre større og større ting, og mer ekspressive ting? Vi hadde liksom fått lov til å prøve alt. Så snakket vi om det, hva med å prøve å gå, være ordentlig modige med å gå andre veien. Og vi definerte ønsket sånn, hvor langt er det mulig å gå uten å gjøre noen ting? Og så var vi innom mange typer tekster, og da jeg en dag sa til Kjetil, hva med Markus evangeliet, så han på meg sånn, hvis du er gal nok til å prøve å lære det utenat, skal jeg gjerne sette det opp, og så mye. Men det var ingen som visste at vi skulle gjøre det. Det var ikke meningen at det skulle være noen premiere. Det var på en måte en slags sånn to gode venner som forsket i sitt eget fag, da. Og dere hadde ikke tenkt at dette skulle gå veldig mange ganger? Vi hadde ikke tenkt at det skulle gå én gang. Oh, nei. Vi bare gjorde det for å lære fag, liksom. Så vi begynte forfra. Unnskyld meg. Vi begynte forfra. Og når jeg kunne en side, så ringte jeg til Kjetil, og så jobbet vi med den siden. Og så, når jeg kunne en halv side til, så ringte jeg til Kjetil, og da begynte vi alltid forfra, og da gjaldt ikke det vi hadde gjort forrige gang, liksom. Og sånn holdt vi på i 1,5 år. Og da hadde vi på en måte en mulig forestilling, og da var det egentlig meningen at vi skulle legge den bort, for det var ingen av oss som hadde sagt det til noen. Men så var det altså min daværende teatersjef, Otto Homlung, for det snek seg jo inn i en tanke at det kunne vært moro å prøve det en gang, liksom, før vi la det bort. Så jeg fortalte han hva vi drev med, og så sa jeg, hva med 3, kanskje 5 matinéer på scene 2? Og så så han på meg lenge, og så, Otto stammer litt, da. Så sa han, 19 forestillinger på scene 2.
Og jeg tenkte bare, mannen gal. Hvem i all verden skal komme og se på det? 19 forestiller med en fyr som står i en genster og forteller en historie som alle vet hvordan slutter, og alle har boka hjemme i hylla. Og resten er historie. Og resten er historie. Men du begynte jo med å gjøre litt spas med svensker, og det er jo alltid takknemlig. Det er absolutt. Ja, ja. Så det slår an. Men du har vel en viss forståelse for reaksjonen for så vidt? Fordi at du var jo også ganske fremmed for dette prosjektet du begynner med. Hey, ja. Og lurte på, er vi på sporet av noe her, eller er vi helt på jordet liksom? Ja, jeg hadde aldri gjetta at det skulle bli en suksess. Det var ingen som hadde gjetta det. I dag sier folk, å ja, Svein Tindberg jobber med Bibelen, det er jo suksess. Nei, det er ikke noe selvfølge i det. Det er blitt det. Vi skapte det jo, Kjetil og jeg. Du kunne jo ikke nevne Bibel, altså du kunne nevne tro og religion på en scene, men du kunne jo ikke spesifikt nevne kristendom fra et trosperspektiv på en scene. Du kunne jo ikke samfunnet ellers heller, selv ikke psykiatrien. Noen av våre felles venner, vi har i hvert fall to felles venner som begge har vært sykehusprester. Og selv når det var pasienter innlagt som hadde religiøse anfektelser, så turte jo ikke psykiatrien å røre. De sa, snakk med presten. Det var liksom et sted du ikke kunne gå. Så det har jo skjedd noe i... Nå var det dere hadde premiere på Markus. 94-95, noe sånt, tror jeg. Det er jo da 24 år siden. Ja, ikke sant? Så det er jo en liten generasjon nesten, vi sier. Ja, det er det. Og det har jo skjedd ganske mye. Du nevner psykiatrien, kulturen, offentligheten. Altså det er jo mitt inntrykk av at det er en annen åpenhet og umiddelbarhet i dette også å snakke om kristen tro. Det er ikke så... Det betyr ikke nødvendigvis at flere kanskje vil kalle seg kristne, men det er ikke så sært å tro på Gud som det kanskje en gang var. Nei, jeg opplever jo det samme som deg. Jeg er helt enig med deg. Og jeg vet ikke om det er en reell... Om det er en sannhet, eller om det er bare at jeg kjenner dette miljøet også nå mye bedre. Men jeg tror du har rett, altså. For at det er ingen som rynker på nesa over å spille noe som er... Altså, nå spiller de Bibelen på den norske teater, ikke sant? Teater tør absolutt å ta i disse tingene i dag. Og samfunnet ellers, og jeg tror det er helt riktig. Vi har jo en historie her fra Bergen. Altså, da jeg var ganske fersk som biskop, så gikk jeg en tur foran den nasjonale scene i vakkert vårvær, og der satt Bjarte Hjelmeland og spiste is. Og så tok jeg meg da den frimodighet, og da hadde jeg på dette antrekket her, og du vet at det fine med å gå og klent sånn, Svein, det er at du bør ikke fortelle folk hva du driver med. Nei, det bør du ikke. Men det er jo ingen som kan se på deg at du ikke er en bussjåfør, for eksempel. Nei, det er det ikke. Mens dette her, det er liksom et budskap. Så jeg spurte Bjarte om jeg fikk lov til å sette meg ned ved siden av han, og det synes jo han var bare hyggelig. Og så kom vi i prat da, og så spurte jeg han, er det noe du har lyst til at vi kunne gjøre sammen? Så kunne du sette opp noe på teatret, og så kunne jeg sørge for at det kom folk. Det sa han vel ikke nei til? Nei. Ja, og da sa han at jeg hele livet hatt en drøm om å sette opp ordet av Kai Munch. Så hvis du kan hjelpe meg med det, så er det en avtale. Så der og da, og det tok bare en is, så var egentlig dette prosjektet landet. Ja, det er kjempefint. Det er en vakker historie. Ja, det er det, altså. Og, det, og den slo jo veldig an, og den... Det er noe med... Det som er fascinerende med det teaterstykket, det er jo at det tror jo på teksten. Det tror jo på det helt utrolige at en oppstandelse faktisk er mulig. Det er jo dønn realistisk, og det er helt rått. Det er helt rått. Altså når du spør om min inngang til dette, så var jo ordet som var min første inngang til dette også, fordi jeg skulle spille Johannes i ordet. Og jeg visste ingenting om det. Nei. Og det er klart, hvis jeg skal spille en Kong Christian den annen, da, så leser jeg jo bøker om Kong Christian den annen, og ser på malerier av Kong Christian den annen. Men når jeg skulle spille Johannes i ordet, som er teologistudent, og kommet så langt i teologistudiet sitt, at han faktisk vikarierer som prest, og han sliter med tvil,
men for å tvile så må du tro. Og jeg skjønte at jeg kommer ingen vei med denne rollen uten at jeg vet noe om dette. Men det er jo ikke sånn som skuespiller at du bare kan bestemme deg liksom torsdag kveld at jeg begynner å tro på fredag og så kan jeg tvile i løpet av helgen så jeg vet noe om det på mandag liksom. Sånn at, at da ringte jeg rett og slett til nærmeste kirke, Nordstrand kirke, og traff da tilfeldigvis det som har blitt en god venn, og som vi har som felles venn, Per Anders Nordengen. Han var ung prest der da, og jeg forklarte at jeg trengte hjelp til å finne ut av det manuset, hva står i Bibelen, hva står ikke i Bibelen, og jeg trengte noen til å dele trosopplevelse og tvil. Og Per Anders gikk da en oktav opp i pitch og ble nervøs og begynte å anbefale en rekke kjendisteologer. Og han sa, jeg er bare en vanlig menighetsprest. Og da sa jeg det som Per Anders aldri har glemt. Hvis det er noe som heter å være en vanlig menighetsprest, så er det vel det jeg vil snakke med, i stedet for å snakke med en prest som helst ville vært skuespiller. Og da lo Per Anders, og så ble vi enige om at han skulle komme hjem en tur til oss, og siden det har vi vært venner. Og det var starten til det var ordet. Jeg forteller en bitte liten historie fra det. Fordi at kirken har jo veldig ofte en, har jeg inntrykk av i hvert fall, en tradisjon for, altså de har ikke, så vidt jeg klarer å se, en sterk tradisjon for kritikk, men en sterk tradisjon for ros. Sånn at det er mye vanligere å si det var en nydelig preken i dag, pastor, enn å si, vet du hva, i dag synes jeg ikke det var noe god. Men mens hos oss er jo liksom kritikken er jo der hele tiden, og Kjetil er ikke snill, altså han er fantastisk, men han sitter jo ikke her, pedagogen er på der. Så da vi hadde holdt på å prøve på ordet i lang tid, så inviterte jeg Per Anders ned for å se en gjennomgang på ordet. Og det er jo som du sier, man må jo være gjort av sten hvis man ikke gripes av det stykket der. Den snakker om motet til å be om det umulige. På en måte, det er helt fascinerende. Og så kom Per Anders ned, og han satt som dere i en sånn liten sal, og vi dro gjennom ordet. Det var en av 14 dager til premiere, så det var dårlig. Men for første gang så heiv vi oss liksom på, og vi gikk igjennom det, og stoffet grep Per Anders veldig. Så jeg så at da vi var ferdige med gjennomgangen, jeg heiv meg på, og det var mye snør og tårer og alt på der nede. Men da vi var ferdige, så jeg at Per Anders var rørt, så vinket jeg på han for at vi skulle gå og ta en kopp kaffe i kantina. Og da vi kom inn i heisen, så trekker Per Anders pusten for å si hvor fantastisk han syntes det var. Akkurat da kommer Kjetil Mang-Hansen inn i heisen, og før Per Anders får sagt noe, så sier Kjetil, du, hvis Kristus hadde vært noe i nærheten av hva du fremstilte i dag, så ville hele verden vært ateister. Det var ikke den ønskede respons. Nei. Nei, altså jeg tenker at vi som preker ofte kunne jo av og til trengt en regissør som hadde kommet og sagt at dette her var faktisk ikke så veldig overbevisende. Nei, sånn er det jo selvsagt, men dere har en, altså jeg blir jo ofte spurt om det der, og jeg er så lei av å bli brukt som en slags bevis mot kirka. Men det mener jo ikke jeg. Jeg har jo hjertet mitt i kirka, jeg også. Men vi har forskjellige utdannelser. Det skulle bare mangle at ikke jeg er bedre enn en teolog til å fremføre tekstene. Men teologene kan jo mye mer enn meg. Så vi har hver våre yrker, sånn er det bare. Men av og til så kunne vi kanskje overlappe litt mer. Det mener jeg jo. Jeg mener ikke akkurat deg nå, men jeg mener generelt. Ja. Nei, altså, jeg har jo en veldig klar erindring av at jeg holdt en gang, jeg var jo prest i Sjømannskirka og hadde en 17. mai, bots- og bededag var det til og med. Bots- og bededag, jeg vet ikke om du har noe forhold til det. Ikke egentlig. Nei. Men det handler om bot og bedring, da. Det er egentlig en ganske alvorlig dag, da. Vi skal angre våre synder, og det er liksom dom og greier, og så kommer nåden helt til slutt. Og jeg holdt en skikkelig preken der det lå sann for den norske kolonien som har en forholdsvis høy sigarføring. Hvor sa du det var? Lausanne i Schweiz. Og der er det. Der lever folk greie i liv, for å si det sånn da. Og så var det, jeg tok den liksom fatt da, og tenkte at nå skal jeg forkynne fram bot og anger og omvendelse og ruelse. Ja, ruelse. Har du et forhold til det ordet? Ja, ruelse brukes ikke mye. Nei, all forskjellen. Ja. Så står jeg der da vi etter gudstjenesten, ikke sant, og tar folk i hånden, og så kommer det da en pelskåpe svevende nedover midtgangen, og takk, pastor, for det nydelige preken. Da tenkte jeg at jeg er på feil. Dette.
Jeg skulle bli rørlegger, altså. Det dette går ikke bra. Men apropos altså, forskjellen eller likheten på våre yrker, på en måte, da. Altså, jeg synes Kai Munch har sagt det fineste alle. Nå begynner jeg å grine, for at det gjør så inntrykk på meg hver gang. Kai Munch fortalte en historie. Jeg leste at Kai Munch forteller en historie at han som prest skulle begrave en ung kvinne, og hennes mann, den unge gutten, sørget, hva skal jeg si, mer enn vanlig, da. Eller han var utrøstelig. Og Kai Munch følte etter hvert en slags tomhet selv. Han følte seg hjelpesløs selv ved sine ord om møtes igjen og evig liv. Han følte, det holdt ikke, for gutten så han rett inn i øynene og sa han, ja, men jeg savner kroppen hennes. Og så sier Kai Munch, da gikk jeg hjem og diktet ordet. Og det er så vakkert. Det er liksom, på en eller annen måte, derfor jeg driver med dette her. Altså, der hvor ordene slutter, der er kunsten på en eller annen måte. Så du er skuespiller, jeg er teolog, men du er jo også, Svein, du er jo også en teolog i betydningen, du er jo en trosformidler. Altså, du har vel selv formidlet disse tingene slik at ditt forhold til Jesus er et annet nå enn før du begynte? Ja, det er helt sikkert. Det er helt sikkert. Da vi begynte med Markus Evangeliet, så var det jo, som jeg sa i stad, ikke av troslengsel eller for å forkynne i det hele tatt. Det var liksom den beste monologen vi fant, da. Så selvsagt, Kjetil og jeg hadde jobbet med ordet sammen, så vi hadde jo begge en nysgjerrighet og en respekt for tekstene. Jeg tror du kan jobbe med Markus Evangelius fra mitt ståsted som skuespiller i masse år uten å egentlig ta noe sånn trosoppgjør med deg selv. For så lenge du nærmer deg tekstene med en slags stillhet, med respekt, med kjærlighet, for det er fantastiske tekster, og det vil enhver kunstner se selv om han eller hun ikke tror. Du vil se storheten i tekstene. Så jeg jobbet med det lenge, men alle pressefolk vil jo bare ha tak i, men er du kristen da? Og som om ikke det var nok, så skulle jeg også svare på om jeg var personlig kristen, for der er noen trapp der som jeg ikke helt har forstått. Men i hvert fall, for hvem er egentlig upersonlig kristen? Ja, men i hvert fall, jeg holdt på med det der lenge, og jeg skjøv det bare vekk. Men forskjellen på å jobbe med Markus Evangeliet og annen stor litteratur, jeg jobber med Peer Gynt nå, det er fantastiske tekster. Du kan jobbe med Tusen og en natt eller Odysseen, det finnes masse svære tekster. Men Markus sier at teksten hans er sann, og han påstår at helten ikke er Supermann, men sønnen til Gud. Så kan jeg svare, ja, jeg hører du sier det, det er greit, men og så kan du jobbe videre med de tekstene uten å liksom ta opp det egentlig med deg selv. Jeg holdt det bare på avstand i mange år, men du hører likevel, ja, men tror du på det da? Og på et eller annet tidspunkt så ble jeg lei av hele fyren, så jeg svarte på en måte inni meg, ja, det tror jeg egentlig på. Og hvordan det skjedde, det vet jeg ikke. Men det var ikke sånn som journalisten gjerne vil ha det til, i hvert fall. Det var ikke sånn at før synes jeg Gud var dum, og så jeg et hvitt lys på scene 2, liksom. Det var ikke sånn. Det bare ble sånn. Og det var gjennom arbeid med tekstene, og gjennom kjærlighet til litteraturen i det. Også fordi at tekstene tar jo tak i noe som ligger langt bak, for intelligens og intellekt. De tar jo tak i drømmer, i lengsler, der hvor ordene slutter på en eller annen måte. Så du begynte ikke som en disippel av Jesus? Nei, jeg gjorde jo ikke det. Men du er det nå? Det er jeg vel. Ja. Og teolog? Nei, det er jeg ikke. Men det er klart at når du fremfører en hvilken som helst tekst, ja. Så tar du... Det vanligste er jo å ikke ta noen valg. Og det er veldig kjedelig, for da faller man i alle feller. Men i det øyeblikk du tar valg, så blir det jo teologiske valg. Den skriftlærde som snakker med Jesus, for eksempel, hva er det største bå av alle? Hvis han står sånn og sier, hva er det største bå av alle, så sier Jesus til det og det, sier han, det er jeg helt enig i. Da handler det om en ung fyr som er like gammel som Jesus, og som på en måte er skapkristen, og som sier, ok, det har du helt rett i, jeg er kristen, jeg også. Men hvis han er skeptisk, og sier, hva er det største bå av alle? Og så svarer Jesus, sier han, vel taler du, meister. Da har han hatt en slags reise. Hvis han er veldig skeptisk og sitter her og sier hva er det største bå av alle? Og så sier han, så svarer Jesus, sier han, vel tala du, meister.
Da har du gjort det enda sterkere. Hvis den nå legger en pause foran ordet meister og sier at han aldri brukt ordet mester i sitt liv. Han 86 år, og han har aldri brukt ordet mester, og den bruker han nå med gutt på 30 år. Så sier han, vel tala du, meister. Da er det en trosopplevelse, ikke sant? Og dette jeg bruker jo ikke her. På en måte blir det jo teologiske valg, men jeg sitter jo og analyserer det som teater. Som teater, hva kan jeg få mest ut av? Hvis jeg skal fortelle dere en historie som varer 2,5 time, da må jeg variere, for ellers har dere sovnet på side 2. Ja, vi har vel en viss erfaring med innsovning. Den har vi felles. Ja, det har jeg. Altså, noe av det som kjennetegner Markus evangeliet, jeg jo fascinert av, jeg skjønner jo hvorfor du valgte det, for det jo det korteste evangeliet. Mm. Og det opprinnelige. Det er nok det eldste, ja. Mm. Det er det helt, helt opplagt. Og det er jo også det råeste, på en måte, og det mest jordnære, det er der hvor det er mest, skal vi si, sanselighet og lukt. Mm. Og i den andre enden finner du Johannes evangeliet, ikke sant? Som jo ser på en måte det hele ovenfra, da, men som har en fantastisk litterær form, ikke sant? Det kan du jo tenke på en gang. Ja, det er helt sant. Men det var noe med det at, altså, Markus evangeliet, det tror jeg er den eneste muligheten for å fremføre et helt evangelium. Ja. Det skjer noe hvis du må stryke 2 kapitler her og så bytte om litt der, liksom. Så Markus evangeliet er på en måte mulig, og så er det som du sier, jeg føler det også sånn, uten å være teolog, men følg opp det du sier. Markus er på en måte det opprinnelige. Han skriver nesten som en journalist. Han skriver bare der og der, det og det skjedde. Han trekker ikke konklusjonene. Mens altså, ta for eksempel i Getsemane hage, da, når soldatene kommer og hugger Peter hugger øra en av soldatene, og i Markus så står det bare det, han hogg øra av soldaten, punktum, ferdig med det. Mens Lukas, som jo var lege, han føyer på, men da satt Jesus øret på igjen, og det ble helt fint. Det er doktor Lukas, liksom. Mens Matteus, som på en måte er den poetiske, som trekker konklusjonen, han føyer til en setning at Jesus sa, slik må ikke menneskene gjøre mot hverandre. Ikke sant? Nei. Så det er på en måte et slags moralsk aspekt til den ene, mens den andre bare forteller det. Og det appellerer selvfølgelig til meg, fordi at da er det større plass for meg og min fantasi også i det. Og så er det jo også en veldig tydelig forskjell at alle de 4 evangeliene har jo forskjellige versjoner av Jesus siste ord. Og i Markus evangeliet så sier han jo ikke noe. Han dør med et skrik. Mm. Han kommer med et høyt rop, og så dør han. Mens i Matteus eller Lukas så er det at de farer dine hender overgir min ånd. Mm. Og hos Johannes så er det jo helt fantastisk. Det er fullbrakt. Ja, det er Altså, sånn bør man dø, ikke sant? Det er jo dette evangeliet som jo begynner, Johannes evangeliet begynner jo, i begynnelsen var ordet, ordet var hos Gud, ordet var Gud. Det begynner oppe i himmelen, ikke sant? Og så kommer han ned på jorden, og så er det hele da, det er på en måte løsningen gitt allerede. Her er det Gud selv som er kommet ned. Mm. Og så slutter han da på korset, som jo er i Markus evangeliet. Et grusomt nederlag. Han dør med et smerteskrik, ikke sant? Og det er jo ingen tolkning i selve personshistorien, annet enn denne døden. Mens hos Johannes, det er fullbrakt, ikke sant? Alt er på plass. Jeg har fullført løpet. Mm. Og aller krassest er det vel når du da kommer til oppstandelsen. I kapittel 16, for den slutter jo egentlig i Markus evangeliet med vers 8, at kvinne, ja, hva er det du står, husker du det? Nei, det husker jeg ikke. Nei. Tidligere den første dagen i veka, nei, jeg husker ikke. Jo, du er det. Tidligere den første dagen synte han seg først for Maria Magdalena, henne som han hadde drivet 7 vonde ånder ut, tror jeg. Ja. Det er ikke akkurat der. Nei. Men det er der hvor det står at de løp bort ja, der, ja. Fra graven, for de var veldig redde. Mm.
Ikke sant? Mm. Og så er det slutt. Mm. Og så kommer da det som jo helt åpenbart er en sekundær avslutning mm. med himmelfarten og alt sammen, som liksom Markus da har sydd på for at, eller ikke Markus, men noen andre senere. Ja. Mens Markus Evangeliet slutter egentlig med redde kvinner som løper bort fra graven. Mm. Det er også... Ja. Og der er vi jo ofte at vi mangler på en måte tolkningen. Mm. Men det er jo på en eller annen måte, hvis vi har jo slått hverandre ihjel med våre hellige bøker i flere religioner i tusenvis av år, og da kan man jo tenke av og til sånn, hvorfor kunne det ikke bare vært enklere da, at det kunne stått tydeligere? Men hadde det stått tydeligere, så hadde vi vel vært ferdig med det. Det er jo på en måte, i hvert fall meg som en fersk bibelleser, nå er jeg ikke så fersk lenger, men allikevel, så er det jo problemene som gjør meg ivrig, ikke forklaringene. Du vil ikke lese siste kapittel først, liksom. Altså, det er noe med, og vi har jo en slags kirkelig tradisjon for at forklaringene er der. Du leser så mye fra en hellig tekst på gudstjenesten, og så kommer det en mann eller en dame etterpå og forklarer det mye lenger. Mens av og til kunne man tenke omvendt, liksom. Så ja, det er ofte problemene som tiltaler meg, da. Det jeg ikke får til å gå opp. Mm. Og når vi er i Markus evangeliet, så er jo da det evangeliet, det kommer til sånn turning point i omtrent midtveis i kapittel 8, hvor Jesus jo spør disiplene hvem de tror han er, ikke sant? Mm. Og så avlegger jo Peter en bekjennelse, du er Messias. Mm. Sant? Og fra da av så snur jo fortellingen, for da begynner Jesus å fortelle om hans lidelse og død. Mm. At han skal opp til Jerusalem, ikke sant? At han skal slås ihjel, og den tredje dag skal han oppstå. Og når han da forteller om dette første gang, da tar jo Peter og irettesetter Jesus. Mm. Dette må ikke hende med deg. Nei, ikke sant? Og så sier Jesus, vik bak meg. Vik bak meg, sa han. Vik bak meg. Ja, så det er jo enda verre enn Kjetil Bang Hansen. Altså. Ja, det er det. Så de som var de første... Det er det jeg ser mesterelev. Ja, ikke sant? De som var de første øynevitne til denne fortellingen, de forstod den ikke. Nei. Nei, selvfølgelig. Nei, ikke sant. Men du har jo gjennom din oppsetning av Markus evangeliet gjort dette evangeliet til en type folkeeie, og det har jeg lyst til å si tusen takk for, altså på vegne av den virksomheten som jeg representerer, at det har gjort en forskjell. Det er hyggelig at du sier. Ja. Det er jo klart at mange av disse tingene som er store teologiske problemer eller valg, i teatret, når Kjetil og jeg jobber med tekstene, så blir det jo også teologiske valg, men det er også hele tiden teatrale valg, men det får teologiske konsekvenser. Altså for eksempel, i Markus evangeliet så er det to brødhundre, ikke sant? Det ene er 5000, og det andre er, jeg husker ikke, tre, to, ja, jeg husker ikke. Men det, i hvert fall, det er litt, det andre er dårligere enn det første, ikke sant? Ja, jeg tror det andre er fire. Ja, andre er fire, ok, vi sier ja. Det første er 5000, det andre er 4000. Det er dårlig dramaturgi, ja, det er dårlig. I vår verden. Du skulle jo ha hatt det med 4000 først, og så topper du med 5000 etterpå. Så Kjetil og jeg var veldig irritert på de brødhundrene. Inntil Kjetil en dag sier, nei, men det er jo fordi de ikke har forstått det. Så når vi da gjorde det andre brødhundre, så gjorde vi det med den analysen, og så lar vi min tekstmåte å lese det på, eller fortelle det på, være preget av det, sånn at så samlet han dem rundt seg. Og så sa han, det er bare å begynne å dele. Og så må dere dele. Og så blir det den tonen på det, og da får en slags teologisk mening også da. Og sånn er det med alle valgene der. Mm. Altså for eksempel det vi nevnte i stad, tillegget i Markus evangeliet. Tidlig om morgenen den første dagen i veka synte han seg først for Maria Magdalena, henne som han hadde drivet 7 vonde ånder ut over. Da jeg kom til det punktet, så tenkte jeg, ok, tillegg eller ikke tillegg, men det står noe her, og jeg skal fremføre det. Men hvorfor? Jeg sitter med en hel historie i Markus evangeliet. Det er søren ikke nevnt damer i det hele tatt. Nesten ikke. Kvinner er helt mangel på tilstedeværelse i Markus evangeliet. Og så dør fyren. Og så handler det om kvinnene.
Det er veldig rart. Og da jeg oppdaget det, så jeg kan ikke gi noen analyse av det, men jeg vil at dere skal høre det samme som meg. Altså, for den naturlige setningen ville vært, tidlig den første dagen i veka synte han seg først for Johannes og Peter, som han hadde vært sammen med hele tiden. Men det står det ikke. Det står, tidlig den første dagen i veka synte han seg først for Maria Magdalena, henne som han hadde drivet 7 vonde åndere ut over. Ok, hvordan kan jeg si den setningen som dere hører at det er rart? At dere blir oppmerksom på den? Så da gjorde jeg noe sånt som, tidlig den første dagen i veka synte han seg først for Maria Magdalena. Henne som hadde drivet 7 vonde ånder utover. Ikke sant? For å plante spørsmålet i dere også. Da blir det jo på en måte teologiske valg, men det er jo ikke sånn at jeg har sittet hjemme med en analyse og funnet ut det. Det er på en måte erfaring på gulvet, for i hvert fall for meg så fungerer det mye lettere å prøve meg fram da. Ja. Men det er jo dette som gjør Markus evangeliet så veldig troverdig også, at det er liksom ikke sånn man vil ha konstruert fortellingen. Nei, det er det store for meg også. Altså, det er så mange fortellinger der, som hvis det bare hadde vært en konstruert fortelling, så ville du sagt at, ok, jeg stryker den greia der. Altså, det sier, hvis jeg sender et bokmanus til Kagge, så får jeg tilbake med en sånn rød strek. Dette har du sagt før og sånn. Da har du ikke med 2 brødundere, det er ikke noe vits i. Jesus går opp på Forklarelsens berg, heter jo det for dere som er medlem av klubben. Og der møter han, bang, så kommer Moses på himmelen, og bang, der kommer Elia på himmelen også. Da sier Peter, meister, det er godt at vi er her. Og da tenker jeg liksom, lat oss bygge 3 hytter, en til deg, en til Moses og en til Elia. Og da tenker jeg bare, ja, det finnes sikkert noen god teologisk forklaring, sikkert noen løvhyttefester eller et eller annet som ikke jeg aner noe om. Men på en eller annen måte så analyserer jeg, eller så tenker jeg at den teksten der vil jeg også at dere skal høre er komisk. Det er klart jeg kan si den som den sikkert ofte leses i kirken. Da tok Peter til ord og sa, meister, det er godt at vi er her. La oss bygge 3 hytter, ei til deg, ei til Moses og ei til Elia. Men jeg vil at dere skal høre at det er rart, nesten litt komisk. Så derfor gjør jeg en sånn, Rabbi, det er godt at vi er her. La oss bygge 3 hytter, altså vi som har litt greie på hyttebygging. La oss bygge 3 hytter, ei til deg, ei til Moses, ei til Elia. For den neste setningen er nemlig, han visste ikke hva han skulle si, for de var så redde. Hvorfor at verden skulle ha med en sånn historie? For sånne historier som ikke går opp, som jeg aldri skjønner, de gjør at jeg tror. For at den historien er for dumt å være med et heltepos. At Peter står der og ikke aner hva han skal si, så han babler litt i vei om noe hyttebygging. Men den står der. Ja, jeg vet ikke om jeg hadde funnet på noe bedre replikk. Nei, ikke sant? Det er ikke sant? Og man skjønner det så innmari. Nei. Det var jo sånn vi drev da, jeg husker det var gutt og ikke hadde noe å gjøre. Bygde hytter. Vi bygde jo hytter, ja. Det er klart det. Ja, ja, ja. Og når først Moses er på besøk. Ikke så... sant? Ja. Det kan jo bli regn. Ja. Det var jo første, ditt første bibelteater, og så lagde du da Apostlenes gjerninger. Ja, vi sammen med Kjetil da også. Ja, og da var det jo umulig å få med seg alle 28 kapitlene, så da måtte dere redigere litt. Da strøyker vi. Var det vanskelig? Ja, det var det. Men noe er lett å stryke. Altså noe, tenker du når du leser det, å, dette er kjempeinteressant, men det er ikke levende nok til å fortelle det, og noen gjentagelser er greit å stryke der til teaterbruk. Så kan de som jobber med det, eller de som er spesielt interesserte, ta for seg hele boka, absolutt, eller hele apostelgjerningen. Det er kjempeinteressant, men alt føles ikke like nødvendig på teatret da. Nei. Vi gikk jo, også for ikke gjenta oss selv helt,
så gikk vi også et stykke lenger, der Markus evangeliet på en måte, hva skal jeg si, er jomfruelig, det rene Jesu ord, så jo apostelens gjerninger en historiebok, det mye mer politikk, det handler veldig mye om penger, for eksempel, og den krever et større teatralt grep hos oss, så der la vi jo inn sånne time-out fra håndballen på en måte, hvor jeg gikk ut av historien og hadde noen små private kommentarer, altså aldri av teologisk karakter, det var aldri sånn, her synes jeg kanskje Paulus var litt i strengeste laget, det var aldri sånn, men sånn, hvor mange bodde i Jerusalem på den tiden, hva trodde de på i Aten og så videre, sånn. Apropos Aten, altså det jo et høydepunkt i evangeliet, tenker jeg, i apostelgjerningene, når Paulus kommer til Aten. Da går han jo opp på dette fjellet, som jo alle turistene også kommer opp på, ikke sant? På Areopagos. Og der møter han da rådet, som vel var sånn type bydelsstyre, antar jeg. De vise, de kloke, og de som også styrte litt med byen. Og så holder han da en tale hvor han tar utgangspunkt i det at de var på vei og så på disse helligdommene som her, for det masse templer, ikke sant? Så jeg et alter med innskriften for en ukjent Gud. Og det jeg synes det utrolig fascinerende. Ja, det veldig fint. Og så forteller han da om denne ukjente Guden, han som dere leter etter, men ikke har funnet. Nå skal jeg fortelle hvem han ikke sant? Og så begynner han med Gud som skapte verden og alt sammen, og skapte oss slik at vi skulle søke og finne ham, for han jo ikke langt borte fra noen av oss. Og så kommer da Jesus-fortellingene etter hvert. Men dette alteret for en ukjent Gud, gir det noe gjenklange i vår tid? Hvor er det? Finner vi sånne altere i dag, tror du? Ja, altså, så konkret kanskje ikke, men en stor søken etter tro, etter mening, er det jo ikke noe tvil om at det er. Og du kan si noe av det som er... Jeg skal kanskje ikke være den første som skal forklare suksessen med disse forestillingene på teater, men jeg tror jo at noe av svaret ligger der. At det er mange som er opptatt av historiefortelling, det er mange som er opptatt av stillhet og lange tanker og så videre, men jeg tror rett og slett også at det er en reell lengsel etter Gud, eller en Gud, noe å tro på, noe å sette livene våre i en slags sammenheng, noe å kjenne seg mindre enn. For hvis jeg er toppen av skapeverket, da er det trist. Altså hvis selve er liksom alt, det er en trist verden, synes jeg. Og hvis alt er slutt med døden, så lenge det har vært mennesker, så har det også vært diktning, håp og tro om at kanskje ikke alt er slutt allikevel. Fordi vi er så utrolig glad i livet. Og fordi vi gjerne vil se hverandre igjen. Nei, det er en lengsel etter Gud, men det er også mange svar. Og utgangspunktet kan være forskjellig, og så kan man ende opp kanskje på samme sted, eller kanskje på ulike steder. Og du skrev da denne boka, dette teatret som er på veggen her, Abrahams barn, en fortelling om tre religioner og en skuespiller. Her har du altså flettet deg inn i fortellingen på en annen måte enn du gjorde med apostelgjerningen, for eksempel. Hva var det du ville med denne oppsetningen om Abrahams barn? Nei, det er jo en gammel idé som jeg har gått på med i mange, mange, mange år, og det kommer rett og slett fra forarbeidet til Markus evangeliet. Da vi holdt på med det, og da snakker vi 94-95, så ble jeg altså invitert av Ole Christian Kvarme, som den gang var leder av Bibelselskapet, på en tur til det hellige land, med han selv som guide. Det er det som den dag i dag går under titelen «Det norske bibelselskaps eneste smøretur til Midtøsten», for de hadde invitert med seg gratis 10 mennesker. 9 av dem hadde de virkelig gjort seg fortjent til det, og så var det meg, som de hadde en slags forhåpning til i fremtiden. De har fått godt betalt.
Men første dagen i Jerusalem så opplevde jeg altså at vi var en gruppe på 10 mennesker. Vi ble vist rundt på det vi ofte kaller tempelplassen, Haram e-Sharif, den hellige høyden. Vi ble vist rundt der, så ble vi vist rundt inn i Klippemoskeen. Og når vi kom ut, så plutselig var det som om hele plassen eksploderte. Det strømmet til med tusener av mennesker, palestinere, i enormt sinne, med tårer, med hyling, med en enorm sorg. Og de bar et lik av en liten gutt mellom seg, mens de hylte, som dere har sett TV-bilder, men det er noe annet å stå midt inne i det. Og det lamma meg, og guiden prøvde å få oss ut da, og israelske soldater rykka inn overalt på denne plassen. Og dette er min første dag i Jerusalem. Og så ble plassen rydda, og vi fikk aldri noen forklaring hva som hadde skjedd, men denne gutten var altså skutt av israelske soldater jeg vet ikke hvorfor og hvordan, det vet jeg ingenting om. Men dagen etter gikk jeg baki til den samme plassen, fordi at jeg hadde lyst til å se mer. Og da var jeg alene, og så kommer en fyr bort til meg og forlanger billett, altså en palestiner, og jeg visste ikke at man trengte billett, for dagen før var jo med en sånn kristenturistreiseselskap, liksom. Så jeg betalte en haug med penger, og han var veldig fornøyd, og sa at det stemte akkurat. Og det viste seg da at jeg hadde leid han som guide, for man trenger ikke billett der inne i det hele tatt. Men poenget er at han var jo muslim. Så han viste meg nøyaktig de samme steinene som hadde stått ved noen timer tidligere. Og han fortalte så varmt og så intens og så spennende om det. Men helt andre historier. Og plutselig sto jeg liksom midt på en flekk der, og all historie og alt jeg har lest forteller meg at akkurat her går det en akse rett opp til Gud. Ikke sant? Og akkurat her samles og splittes 3 religioner. Og på en eller annen måte så fikk jeg en ny hobby den dagen, for å si det sånn da. Og så begynte jeg å lese og holdt på i 25 år, eller 20 år i hvert fall, før det begynte å bli en forestilling ut av det. Men det er åpningen av Abrahams barn, det er den historien, og den er sann. Ja, og jeg synes jo at dette er et veldig interessant prosjekt, og jeg synes at du har lykkes i det som man alltid må gjøre når man skal nærme seg en annen tro. Du kommer fra et kristen ståsted, ikke sant? Og så møter du jødedommen, og så møter du islam, og så ser du alt som er felles, og så ser du alt som er ulikt. Men så har du da et, selv om du er en gjest da, i disse andre religionene, så har du, synes jeg, et type infraperspektiv du ønsker å forstå, og du gjenforteller slik at jeg selv også skjønner at dette går det an å tro på. Fordi at hvis vi ikke nærmer oss en annen religion, som for eksempel islam, som jo er så fremmed for oss på mange vis, men hvis du ikke kommer så nær islam at du kjenner suget, at dette kan faktisk folk tro på og leve for og dø for, og på grunn av denne troen så bøyer mennesker seg over hele verden 5 ganger mot Mekka hver dag, det er noe det. Ikke sant? Det er virkelig noe. Det er noe det. Og jeg synes at jeg har veldig sans for det at du ønsker å formidle denne troen på denne troens premisser. Det er verdifullt. Og det tror jeg er helt nødvendig hvis du skal leve i fred sammen, vi som tror på en måte samme Gud, men likevel tror så veldig ulikt som det vi gjør. At vi forstår hverandre. Så dette her er jo en type dialogisk fortelling da. Ja, det er en, altså på den ene siden så er det liksom en forvirret skuespiller snublende vei inn i 3 religioner. På den annen side så er det jo selvfølgelig det, et dialogprosjekt. Fordi at det er jo så mange som snakker om forskjellene. Vi vet jo så mye om forskjellene. Vi slår hverandre ihjel med bøkene hele tiden. Men vi snakker så lite om likhetene. Og jeg er ikke belest på den måten. Jeg har ikke lest alle de 100.000 bøkene som er rundt dette. Men jeg satt ned bare ned med de 3 hellige bøkene uten å ha gått skolen på forhånd, og så leste dem, og det første som slår deg er jo at likhetene er utrolig mye større enn forskjellene, og at hjertet inni der på en eller annen måte er det samme. Ja, det har jeg lyst til å snakke litt mer med deg om hjertet er det samme. Og jeg lurer på, boka di slutter jo der den begynner. Den slutter jo i Jerusalem, og den slutter jo der ved Klippedomen, Klippemoskeen.
Og der det jo en kvinnelig guide da, som du har en samtale med. Og jeg lurer på om du kunne lese slutten på den boka di, fra der hvor det står, hun fører meg inn i klippedomen. Altså en kvinnelig guide, jeg har ikke vært der på 20 år og møter henne der, og i mellomtiden er det ikke lov for meg å komme inn på den plassen, fordi jeg er kristen, eller kommer fra en kristen nasjon, men på grunn av at jeg har gode kontakter, så fikk jeg altså lov til det, å bli ført inn av en muslimsk guide. Så noe hadde skjedd, både det at jeg ikke fikk lov å komme inn, men også at hun var guide og kvinne. Det ville vært utenkelig 15 år før. Så noe har skjedd, ja. Hun fører meg inn i klippedommen. Nok en gang står jeg framfor fjellet. Klippa, steinen der Abraham skulle offre Isak, der Mohammed steig opp til de 7 himler. Så sier hun, la oss gå ned. Hun går mot en sliten steintrapp. Ned? Vi kommer ned en slags håle under selve klippa. Det vakre handknyttet teppet på gulvet i hjørnet er en slags seng. Det ser ut som en gammel himmelseng fra Norge, men den er hoggen i stein og støttet av 2 marmorsøyler i taket. Guiden sier ingenting nå. Hun står der stille for seg selv og smiler. Hun ser at jeg ser, og merker at hun kanskje skulle gi meg en forklaring. Her i dette rommet, sier hun, har jeg vært så ofte siden jeg var lita. Mamma forklarte alltid at dersom jeg gjorde noe gale, så ville det kjennes sånn i magen. Hun legger handa mot en knudra brun stein i veggen med skarpe kanter. Men dersom jeg var god og snill, sier hun. Dersom jeg er god og snill, så ville det kjennes slik i magen. Hun stryker handa kjærlig mot en glatt marmorhelle ned mot gulvet. Her var det, sier hun ærbødig. «Hva da?» sier jeg. «Her satt profeten Mohammed, fred være med han, og Jesus, fred være med han, sa man i bøn.» Ja, nettopp fortellinga fra Koranen, fra nattereisa, den forteller at Jesus og Mohammed møtte hverandre i den andre himmelen, og i hennes tradisjon, er det altså her? Hun nikker, snur brått, og så forsvinner hun opp trappa på leiting etter nye turister. Her? Her lå en gang det jødiske tempelet. Her satt Jesus og Mohammed sammen i bøn. Det er som å være i jordas hjerte. Og jeg står der bare liten, men med en kjensle av at jeg ikke har lest 3 heilage bøker, men en båskap i 3 bind. En bok. Skapte Gud Abraham? Eller var det Abraham som skapte Gud? Har Gud skapt meg? Eller er det mine lengsler som har skapt han? Jeg går ut i Jerusalem. I hodet er det 1000 spørsmål. I hjertet er det full forvirring. Men i magen er det mjuk marmor. Ja, det er en flott tekst. Det er en flott tekst, og samtidig tenker jeg at det er dette punktet, dette har vi snakket om før. For du hadde jo en oppsetning her på DNS, ja. Og hvor jeg var med et lite panel etterpå, og da tillot jeg meg også å stille et spørsmål. Jeg synes nok at på en måte har jeg så lyst til å tro på denne teksten, og tenke at det er sånn det er. For det er, den er jo veldig... Altså det er en type harmoni her, da. En kjensle av ikke å lese 3 heilage bøker, men en båskap i 3 bind, en bok. Og der tenker jeg at selv om disse religionene har et felles utgangspunkt i Abraham, og fører linja tilbake dit, så er det jo, og alle søker den samme Gud, det er helt klart, så er det likevel ikke uten videre slik at alle veier fører fram. Og jeg tror at dette korset som jeg går og bærer på, det er jo litt krevende å gå med.
Det er for eksempel ikke så gøy å gå på rødt lys. Når du liksom plutselig... Men altså, dette her en påminnelse til meg selv da, og til alle de som ser meg, om hva egentlig essensen i kristendommen? Og hva er det store i Markus evangeliet og apostelgjerningen? Det er jo budskap om dette korset. At en dør for alle. Og så står han opp for at vi skal leve med han, og at Gud vinner sin seier ved å bli knust på dette korset. Og det fanger jo hverken jøderommen eller islam opp. Jeg tenker, det er det store. Og det vil jeg fortelle også til jøder og muslimer, men jeg vil gjøre det med respekt for også det de har, men det er jeg tror vi skylder dem ord om korset. Ja, altså, hvis du hadde sagt noe annet enn det, hvis du ikke hadde reagert på den slutten der, så ville jeg jo på en måte blitt lei meg. Du er min biskop, eller du er biskop her, du er biskop. Det er din jobb, og det er din tro. Jeg representerer ikke offisielt en av troende. Og jeg tror at dette stykket ville vært dødfødt hvis jeg på en måte hadde sagt til slutt, men det er en av de tre som er best, liksom. Og jeg mener at der er du og jeg på hver vår side, og det skal vi være. Min oppgave er å stille disse spørsmålene og plante det frøet. Jeg tenker som så, hvis du og jeg og du hadde opplevd noe utrolig sterkt sammen, noe veldig sterkt, og så går vi hjem til hver våre familier og forteller om det, så forteller vi om det på tre måter. Er det kanskje sånn? Og så videre. Og det er klart at de sterkeste reaksjonene, jeg får ofte spørsmål, har du fått mye reaksjoner på Abrahams barn? Og da tenker alltid folk på hvilke sinte reaksjoner jeg har fått av muslimer. Det er ingen. De eneste sinte reaksjoner jeg har fått, det er jo fra kristne, fordi at akkurat den setningen eller de setningene der sårer. Du har hele livet og er oppdratt til og tror at det finnes en vei til frelse. Men det er ikke min jobb. Der går på en måte for meg skille mellom å presentere dette som nysgjerrig og skuespiller og det å være prest eller biskop. Men jeg er veldig glad for det du sier, at det å nærme seg de andre religionene med, jo mer vi vet om dem, jo mer vi kan undre oss over de fantastiske fortellingene. Altså, jødedommen, hvilke fortellinger! Og det samme islam, hvilke fortellinger! Jo mer vi vet om dem, jo tryggere føler jeg meg i min egen kultur også. Det er ikke det skremmende, det. Det er bare fint. Og det er svært mange muslimer, som du sa i stad, som har et nærmere dagligdags forhold til sin tro enn det mange av oss har. Altså, i det øyeblikket du vet litt om det, spør den neste du treffer, om det er en drosjesjåfør, og spør han om troen. Han elsker å snakke om det. Vi er så redde. Det er ikke så farlig. Det er bare litt upraktisk hvis han går ut og ber og du ikke rekker flyet. Ja, det kan være litt upraktisk. Ja, det har skjedd. Nå har vi snakket sammen lenge. Nå åpner jeg for spørsmål eller kommentarer fra dere som sitter her. Noen minutter. Så hvis noen har lyst til å kommentere eller spørre noe, så er da ordet fritt. Dere kan gi uttrykk for tilslutning, eller protest, eller spørsmål. Der oppe. Nå kommer det en mikrofon til deg, og da hører vi hva du sier. Det var veldig flott dette, men jeg tenker på det ordet jeg ofte reagerer, er personlig kristen. Er det fordi at du ikke spør meg? Altså, hvor kommer det der? Og det er vel bare protestantene som sier, jeg er personlig. Jeg tror jeg er personlig kristen. Jeg tror ikke katolikkene sier det. Er det noen som vet hvor det kommer fra? Jeg synes det er faktisk litt negativt, men...
Hvilke refleksjoner har du rundt ordet personlig kristen? Nei, jeg har vel akkurat som deg, jeg føler meg fremmed for det, liksom, for at jeg som jeg tullet med i stav, hva er det motsatte? Upersonlig kristen, jeg vet ikke riktig. Så ja. Jeg aner ikke hvor det kommer fra. Vet du noe om det? Jeg har ikke peiling. Nei, jeg tror nok det et protestantisk uttrykk formet av pietismen og fokuset på det personlige valget. Mm. Nemlig at du må treffe et valg for Jesus. Det ikke nok å være døpt, men du må også ha en eller annen omvendelse, et valg hvor du kan si at denne dagen ga jeg mitt hjerte til Jesus, eller da ble jeg en kristen, og da ble det alvor med mitt liv. Og det var et personlig valg. Og det var jo noe som lå i hele tiden den gangen, at man på en måte oppdaget individet da, og betydningen av viljen. Men det er jo interessant det du sier, når du sier at en katolikk vil ikke uttrykke seg sånn. Jeg vet ikke om du vet, hvordan er det tilsvarende uttrykk hos en katolikk? Det er altså en praktiserende. Det finnes katolikker, og enhver katolikk er på en måte en som er døpt inn i en katolske kirke. Men så skiller mellom de som er katolikker sånn, bare i kraft av tilhørighet, og de som er praktiserende katolikker. Ja. Det er de som går til messe og til skriftemål, ikke sant? Og det er også noe av det samme når du finner i islam. Altså muslimer vil jo heller ikke uten videre si at jeg er personlig muslim, jeg har aldri hørt noen si det. Men det er en tro som de praktiserer. Og det er nok et underskudd som vi har som protestanter, at det i alt for mye grad er snakk om det personlige, liksom at du må ha en veldig sterk overbevisning eller en følelse eller noe sånt. Men jeg tror den kristne troen egentlig burde legge mye mer vekt på hva er det du gjør? Ikke nødvendigvis, hva er det du skjønner? Men hva er det du gjør? Går du til gudstjeneste? Går du til nattvær? Ja, men da lever du jo troens liv. Ber du til Gud? Ja, men da er du en troende. Altså, det er ikke mer mystisk enn det. Men vi skal liksom ikke snakke noe om gjerninger, vet du. Og da vet jo ikke folk hva de skal gjøre. Ja. Gunnar på første benk. Jeg tenker av og til, vi er heldige som vi og våre barn som har vokst opp med Anne-Kat. Vestly og Torbjørn Egner, fortellingene. Og i dag er vi heldige som har deg, Svein Tindberg. Som løfter fortellingene, også bibelfortellingene, ikke minst. Hva tenker du om den betydning det arbeidet ditt har hatt for kulturen og for framføring av tekster i gudstjeneste, i kirkelige sammenhenger? Og det er jo så klart vanskelig for meg å være den som skal vurdere betydningen av det, men utover betydningen det har hatt for meg selv, men det har jo både med tiden å gjøre, men jeg tror kanskje vi utløste et eller annet med Markus evangeliet den gangen, og det gjør at det er litt lettere å snakke om det i dag. Og så tror jeg vel også at fordi jeg ikke kommer fra kristenmiljøet selv, altså jeg kommer liksom fra syndens pøl, Så har jeg på en måte hatt en slags sånn libro-stilling. Jeg har kunnet tillate meg å si ting som du ikke kan si hvis du kommer fra miljøet. Og det tror jeg kanskje har gjort noe med kanskje litt større humor. Og kanskje også at folks kan, kirken også av og til kan se verdien av å stole litt mer på sin egen tekst, da. Men jeg kan ikke si så mye om det, så det blir så viktig. Nei, det var jo et fint og ydmykt svar, synes jeg. Ja. Men jeg tror jo at dette har hatt veldig mye å si, både i allmennkulturen, at du har gjort disse tekstene tilgjengelige. Du har åpnet opp dører for mange mennesker som ønsket å snakke om tro, men ikke visste hva de skulle si. Så kunne du gå på teater, og så kunne du gå og drikke portvin etterpå, og så hadde de på en måte en samtale gående. Og så har du også hjulpet også kirka til å kanskje være litt stolt, som du selv er inne på. Tro på våre egne tekster, tro på våre egne ting. Vi har noe vi også. Ja, det har dere virkelig. Ja. Jeg tror, ja, en til. Ok, to til. Der oppe, og så Ørner Fær på første benk, og så tror jeg vi runder av. Ja, vær så god. Først og fremst så synes jeg vi er fantastisk heldige å få oppleve denne kvelden og takker deg, ikke bare for i dag, men for alt det du har gjort. Og jeg har vært lærer i barneskolen og husker hvordan det var når jeg er pensjonist,
Men jeg bekymret for barna som vokser opp I dag og ikke får disse fortellingene hvis ikke de blant de få som kommer inn under trosopplæringen. Så hvordan vi skal gå veien videre sammen, det et stort spørsmål. Men dette med de levende fortellingene, og sånn som du kan formidle det, vi har fått en skatt med oss, takket være deg. Tusen takk skal du ha. Dere avsluttet her med å sitere fra boka Abrahams barn om din, skal vi si, oppgave som skuespiller og si, ja, men her det så mye fellesstoff, og din oppgave som biskop om korset, og jeg skjønner dere begge to, og har allikevel lyst til å utfordre dere litt, fordi dere på en måte fanget inn I et felles garn. For sammen bekjenner vi at jeg tror på Gud Fader, himmelens og jordens skaper. Og I det ligger at hele verden, alle mennesker, alt som hører Gud til. Og vi kan på en måte ikke løpe fra det heller, når vi ser på våre trosbrødre av annen tro. Jeg sitter ikke og predikerer en religionsblanding, men jeg hadde gjerne hørt en refleksjon på det også. Hvordan skal vi tenke om det at vi faktisk tror at Gud har skapt dette mangfoldet også? Det på slutten, men jeg prøver å utfordre det likevel. Ja, da skal jeg svare først, så kan du se om det noe som mangler. Nei. Jeg tenker at... Jeg vil svare ved å gå tilbake til en av kirkefedrene som lever i det andre århundret, som heter Justin Martyr. Han har du kanskje ikke hørt om. Nei, det har jeg ikke. Nei. Han ble en av Martyr, der han navnet Justin Martyr. Men han var en filosof, og han ønsket å gjøre kristendommen tilgjengelig overfor den gresktalende verden. Fordi at de hadde jo ikke det gamle testamentet, ikke sant? Så han måtte på en måte bygge en bro da, mellom det kristne budskapet og det de tenkte, de som var påvirket av Platon, Aristoteles og Sokrates og alt dette her, ikke sant? Og så utviklet en teologi med utgangspunkt I Johannes evangeliet, og dette I begynnelsen var ordet, og ordet på gresk jo logos. I begynnelsen var logos, og logos var hos Gud, og logos var Gud. Og så blir da dette logos menneske. Og logos jo som ordet sier, det har med logikk å gjøre, det har med fornuft å gjøre. Det ikke bare ord, men også fornuft. Og dermed så vil Johannes uttrykke at det som skjer når Jesus blir menneske, at Guds tanke finner en kropp. Ikke sant? Og at og det ikke eksklusivt. Fordi at Justin Martyr sier da at dette ordet, dette logos som Kristus, det finnes jo også I hele verden. Det finnes utsådd. Han snakker om logos spermatikos, og sperma, altså det betyr sed, det som utsådd, eller korn. Logos utsådd I hele verden, og det finnes glimt av sannhet overalt. Og når mennesker møter Jesus, så møter de noe som ikke helt fremmed. Og Johannes sier han kom til sine egne. Og det en gjenkjennelse når mennesker møter Jesus, at men dette har vi jo hørt før. Dette med kjærlighet, det ikke fremmed for oss. Dette å søke sannheten, dette å foredle mennesket, å ta vare på hverandre, og det også å søke Gud, ja, det har vi også gjort før, ikke sant? Det ikke sånn at Gud kommer inn I verden med kristendommen, og mennesket har jo søkt etter Gud bestandig, men så sier Justin Martyr at alt det som dere har søkt etter her, det kommer I Kristus. Og det en oppfyllelse. Og det er noe I Kristus som nytt og som fremmed, men det også noe der som bekrefter. Og jeg som kristen blir derfor ikke overrasket over å finne så mye gjenklang hos muslimer, jøder, hinduer, buddhister eller humanitikere for den slags skyld. Fordi vi mennesker, vi skapt av Gud. Gud har gitt oss en fornuft. Den fornuften også I forbindelse med den store Kristusfornuften, logos. Så det kontinuitet, og det sammenheng, og samtidig så det
er det noe som et brudd. Og det sterkeste bruddet kom jo da nettopp i dette korset, at det var slik Gud skulle forsone verden med seg. Det hadde vi ikke tenkt. Sånn tenker jeg om det. Så jeg ser sammenheng, jeg ser oppfyllelse, jeg ser bekreftelse rundt omkring, jeg ser så mye som jeg enige om, så mye vi kan samarbeide om når det gjelder å ta vare på verden. Og så ser jeg også da dette med korset som forskjellig. Men du tenker nei, annerledes kanskje? Nei, det er så flott det du sier der. Men det klart at i hvert fall, det jo underlig at dette korset som da for oss selve svaret, jo samtidig det altså Jesu fødsel, dette sekundet i menneskehetens historie som også splitter veldig tre religioner. Og hvis vi tenker oss Guds ånd svevet over vannet, den ene Gud, så tenker jo jeg på en måte at det forskjellige måter å forklare han på, forskjellige måter å tilbe han på. Men for meg det opplagt at det den samme Gud, i hvert fall i disse tre religionene. Han heter jo ikke Gud. De snakket ikke norsk på en måte. Det siste Jesus sier på korset Eloi, Eloi. For meg ligger det nærmere Allah enn Gud i hvert fall. Altså, og arabiske kristne kan jo kalle den samme Gud for Allah. Altså arabiske kristne. Det er i hvert fall, jeg klarer ikke noe annet enn å tro at Guds lengselen den samme. Så får det veldig store forskjellige utslag, selvfølgelig. Og litt underlig det jo, som du sier, vår nærhet til jødedommen gjennom hele vår historie, som absolutt ikke vil nevne ordet Jesus, mens muslimene som har så forhold til Jesus, og som faktisk venter på hans tilbakekomst, føler vi oss veldig fremmed for. Og der tror jeg i hvert fall vi har et langt stykke å gå i vår mangel på kunnskap. For vi har så lett for å se bomben og terroristen, men ikke hjertet inni der. Ja. Nå kommer kunngjøringene. Og første kunngjøring at neste kveld i serien på Troen Løs, det skal også handle om teater. Det 20. februar, da kommer Agnete Haaland, som teatersjef her i Bergen, og kollega biskop i Oslo, Kari Weiteberg, for å snakke om kirken og teatret samme scene. Spørsmålstegn. Altså, kirken og teatret, hva felles og forskjellig i det vi driver med, og hva det egentlig vi vil med det vi gjør i kirke og teater? Så det blir en fin kveld, 20. februar, merk dere den. Og så kunngjøring nummer to, at denne boka di, som du har delt med oss så fint i dag, den ligger der, og den vil bli solgt. Og det står et menneske fra bokhandelen her og håper på å tjene penger i kveld. Og det håper vi også at du skal gjøre. Og så vil du signere denne boka di. Det gjør jeg selvfølgelig gjerne. Og så takker vi Svein Tindberg for en flott kveld. Takk skal dere ha.